Folkens, velkommen til en ny video her på min kanal. I dagens video så skal jeg gjøre noe jeg ikke har gjort på kjempe lenge, og det er å reagere til en trailer, eller det her er en teaser trailer, så det er ikke en hel trailer, men nesten. Så, og det er Nordsjøen, og jeg reagerte jo for en stund tilbake på tunnelen. Det er ikke samme skaperne, men det er samme sjanger, det er katastrofe. Og er det noe jeg elsker, så er det jo katastrofefilmer. Så jeg tenker bare å kjøre i gang. Og hvis du ikke har abonnert på kanalen, så gjør det. Sånn at du får med deg flere sånne videoer. Fordi, ja, jeg sier altså meningen min rett ut om hva jeg syns. Foreløpig har det bare vært positivt. For å håpe det blir det i dag også, så da starter vi med å reagere. Hold på å si redigere, men nei, reagere. Oi! Den starter veldig sånn, ja. Ja. Oi! Oh my god! Nordsjøen på kino til høsten. Ja, den varte jo bare i 45 sekunder, så den var jo ikke så lang. Men, foreløpig, det her er nok bare bittelitt av filmen, det er jo ikke en trailer engang. Så, for å si det sånn, jeg synes denne filmen foreløpig ser, effektene ser sykt bra ut, det skal de ha. Det er jo, altså, skjelvet var jo helt syk, altså, bølgen nå for så vidt, det var jo helt rått. Men altså, skjelvet da, det knuste hele Oslo, det så jo omtrent alt så helt ekte ut. Ja, jeg ble helt blåst av banen jeg så den på kino, men angående Nordsjøen da. Jeg har en onkel som jobber ute på Nordsjøen. Så for meg, når jeg fikk vite det her for, ja, det er vel 2-3 år siden, det kom ut nyheten om at jeg skulle lage en Nordsjøen-film, da ble jeg helt sånn, what? Jeg vet ikke om jeg skal bli bekymret for onkelen min, selv om, fordi at jeg, nei, jeg vet ikke, jeg føler meg trygg på at det er en film. Men altså, som skjelvet og bølgen, så er det jo basert på noe som kan skje. Bare hypet veldig, veldig mye opp. Det er nok den her, garantert. Men jeg synes det ser bra ut, effektene. Brennende hav. Ja, at en hel plattform bare kollapser helt. Undervannsscener. Jeg føler det her er faktisk en blanding av bølgen og skjelvet, undervannsscener. Ting som kollapser. Veldig lovende. Skulle ønske det var faktisk traileren som kom ut. Fordi det hadde vært enda mer spennende. Da hadde jeg mer å si. Fordi det er ikke så mye mer å si enn at det ser bra ut. Jeg føler de har brukt mye av effektene i bare den bitte lille delen. Men ja, når, forhåpentligvis når traileren kommer, så kanskje jeg lager en til video. Så, hvis du har lyst på en sånn video, så kommenter i kommentarfeltet, og like videoen, og husk å abonnere. Så skal jeg reagere til den traileren. Og hvis jeg får, nå har jeg 37 abonnenter, når jeg når 40 abonnenter, det er ikke så mye å stille om, så 40 abonnenter, når jeg får 40 abonnenter, da skal jeg reagere til den videoen, og jeg lover. Jeg kommer til å gjøre det, jeg holder mitt ord, så abonner da vel, så får du med deg den videoen. We have a deal. Så det var vel egentlig det, jeg har ikke så mye mer å si, annet enn at det ser bra ut, effekten er bra. Virker spennende og intenst, så det var det. Så snakkes vi i neste video, som forhåpentligvis er Nordsjøen trailer reaksjon. Yes, et eller annet. Vi snakkes. I den videoen, om jeg ikke kommer med en video.
før den videoen. Jeg aner ikke når den traileren kommer ut i gang. Men i hvert fall, vi snakkes. Ha det!